Først av alt så skal vi hjertelig velkommen to nye klassekamerater. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Ja, jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Magne, ja, han god til noen andre ting. Hva gjorde du nå? Det var sjukt i den byen her. Setter seg i deg. Er dere klare til å bli med til helvete? Elfens reise har begynt.